Vi i Heftis barnehave hadde lyst til å gi barna et bedre mattilbud. Og derfor så tok vi matvalget. Vi har laget en bærekraftig og matklar barnehave, og dette er det vi gjorde. Vi tok personalet på alvor og lot dem være med på planleggingen. Vi fant en ildsjel som var med på å dra lasset sammen med oss. Vi veide matrestene for å kartlegge matsvinn. Og vi bestemte oss for å være positiv og tålmodig. Så klart har vi inkludert barna, og vi har hatt foreldrene som heia-gjeng. Verdien av dette prosjektet er at ansatte har fått en mer givende hverdag, og vi har glade barn og fornøyde foreldre.